Så god morgen, vi har spist frokost, og så nå skal vi ut igjen. Yeah, boy. I dag så skal vi på Warner Bros. Studios, og det er det jeg gleder meg aller mest til, og det er liksom det som I love. Men først skal vi bare innom de andres hotellrom, og der ligger spinneren min, så den må jeg få tak i. Jeg tenkte å vise kjapt outfit mitt i dag. Den her som jeg fikk på hotellet, den her som fra Big Book, disse buksene her som jeg vet ikke hvor jeg fra. Men mormor sydde det inn for meg, men det fremdeles alt for stor, så det litt dumt. Sko fra Vans, som jeg alltid går med. Ankel og kapp. Og det det. Med en fidget spinner på nesa. High five. Så vi var liksom rundt omkring, så var vi på Oxford Street og sånt, og nå har vi satt oss ned på et eller annet sted. Og så det her. En Oreo milkshake. Nå jeg ferdig å drikke milkshake, og ikke peiling på hvor vi skal nå, men her en klokke. Jeg klarte å stille den riktig. Jeg kan faktisk klokken, folkens. Jeg stilte den en time feil da, men det går fint. Vi var nettopp på et tog som liksom var på vei til hvor vi nå er nå. Og så liksom var det kokvann på toget, og det var helt stappfullt. Og det endte opp med at meg og Lukas satt oss ned på gulvet, og så fikk vi oss ikke opp igjen når toget var fremme. Eller vi fikk oss opp igjen, men vi måtte bare krabble oss opp igjen. Ja. Hvor skal vi? Vi skal make your way up the station. Hvorfor går mamma den veien? Og så for å komme oss til Warner Bros. Studio, så skal vi ta en buss som går bort dit. Men jeg er så excited! Er du excited? Ja. Hele grunnen for at vi i London nå, på grunn av meg og Lukas, har lyst til å dra på Warner Bros. Studio. Du skal gi meg en håpe. Jeg veldig varm. Vi går opp i bussen. Nå vi på bussen til Warner Bros. Studio, så nå må jeg ta denne vekk, sant? Folk har sett seg foran oss. Den er veldig kul. Vi skal kjøpe bussen. Ja, vi skal kjøpe bussen. Og jeg skal bruke det som russebuss. Bruker jeg den året etter. Nå er jeg nødt til å bruke tiden på å lære meg klokken. Det verste er det er sant. Ja. Vi er sånn bitte liten unge med en sånn der Harry Potter-kutte og så en sånn der broomstick, og så bare løper han rundt og det var så søtt! Men sånn unge skal jeg også ha. På innsiden så har jeg samme reaksjon, men jeg klarer ikke å gjøre noe annet enn å smile. Tusen takk! Hva er dette for noe egentlig? Så nå løper vi for at vi skal inn i The Forbidden Forest. Ja. Jeg måtte bare løpe og hente telefonen til mamma, fordi kameraet mitt er sånn tom for strøm. Oi! Oh my god, det er et spindelvev der oppe. Ja, man kan se spindelvevet. Ah! Jeg visste vi kom til å se her, dere oppe. Men nå skal vi på Platform 9 and 3 quarters. Oh my god, oh my god, oh my god. Jeg dør av excitement til han finalen i av meg. Vi ser. Platform 9 and 3 quarters. Nå vi på vei inn på Hogwarts Express. Det de brukte når de filmet. Er det? Nå vi inne. Tror du vi ser liksom den luken de var i? Det helt sikk trangt her. Harry Potter. Oh, Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. Se rutene da, de fullt i frost. Etter The Death Eater, eller hva det heter. The Goblet of Fire. Hei, velkommen til Warner Bros. Studios, jeg vet ikke hva jeg skal si. Ok, vi sitter midt oppe i en røykting. Nei, vi er mystiske. Jeg hater Anchorage. Unnskyld. Folkens, folkens, look at this. Look at this. Slangen. Vi har mistet mødrene våre. Og nå må vi gå gjennom den skumle forbudte skogen igjen for tredje gang. Ja. Vi må løpe, vi må løpe. Lukas, don't leave me in the forbidden forest. Jeg har lyst på Butterbeer. Kan du ha sånn kopp? Ok, så hvis dere er kø for å kjøpe Butterbeer, eller mamma skal kjøpe til meg. Og jeg er skikkelig excited, fordi jeg har lyst til å smake. Jeg har ikke peiling hvor de andre er. Nå har jeg tenkt å smake den, og jeg skal filme reaksjonen min, fordi jeg veldig spent. Det basically bare brus med krem på toppen. Jeg ganske sikker på det. Jeg syntes det var godt. Skal du smake? Kremen smaker veldig smør, så jeg går resten til Aksel. Jeg er seriøst in heaven. Jeg elsker dette her. Så mobilen har bare 1%, men oh my god.
Det her er legit gigantisk. Og så er jeg blå da. God morgen! Dette er liksom den siste dagen vi er her, og liksom, vi drar liksom hjem i dag. Jeg har på meg bukseseler i dag. Jeg tuller ikke. Bukseseler er det mest komfortable som kan gå med. På vei til å dra hjem. Og i dag så har vi bare gått inn i butikker og sånt, hår og ansiktet. Vi har vært Camden Market eller noe. Så det var jo kjøpt, så fikk jeg kjøpt noen ting. Og det var alt for denne vloggen. Jeg glemte å ende videoen. Han var veldig lang, men kreds til dere som gadde å se hele. Og så var det veldig mye som jeg ikke filmet. Så tusen takk for at dere så på. Snart kommer det en haul, så vi snakkes.